dag våkner jeg til en mail om at vi skal ut og leke med noe som kan minne om et månefartøy. Det er så ekstremt at det finnes ikke noe tilsvarende i verden. Det er helt unikt. Det er bare dette kjøretøyet i hele verden. Vi har kommet til Veis ende. Ja, veis ende, det kan man trygt si. Vi er altså snart oppe på isbreen Langjökull, men det føles ut som at vi har kommet til en helt annen planet. Altså vi kjører bare på sånn lavamasser, og mye av det her ser ganske nytt ut. Altså, nytt i den... Det er sikkert en 200-300 år gammelt. Men det er jo nytt i verdens... Kan ikke du kjøre litt mer rolig, Peter? Vi har kommet bak et filmteam. Vi kjører bak 3-4 store varebiler og et par vanlige biler som tydelig er et filmselskap som sikkert skal opp og lage noe film. Så i dag skal vi lage en skikkelig produksjon for Bussmagasinet. Vi har med en egen dronebil, 2 kamerabiler og det som ellers er. Oi, her er vi! Her er vi! Altså, den filmen her vil jeg være med på. Se på den da! Hi. Hello! I'm Gunnar. Magne, nice to meet you. Nice to meet you. What a crazy vehicle! Yeah, we're crazy people. I can't wait for this day. Did you see Mjolnir? Is it more? Oh! Yes. Thorshamar. Actually been raised 20 centimeters now. You know, since we put the new engine in. Oh, so you lifted the whole body? Ja, det er utrolig. So then we collect all our things and we go on board. Det er helt rått. Det blir, vi skal faktisk kjøre den her senere i dag. Vi skal kjøre den. Det blir gøy. Og vi skal kjøre snøskuter. Midt på sommeren. Slutten av juli måned. Jeg er litt usikker på hva som skjer akkurat nå, fordi vi har fått på oss en drakt, og vi skal ut og kjøre snøskuter. Vi trodde vi skulle ha bussen for oss selv og kjøre på isbreen. Nå er det jo masse folk ombord, men det sies at vi skal få kjøre den nå mens andre kjører snøskuter. Litt usikker på hva som skjer. Eventyr er eventyr, det gjør vi nå i hvert fall. Men det er jo en god følelse å sitte her. Det er det. Fin buss. Lekker, fine skinnvendig, altså. Jeg må si det. Så vi bare blir på bussen, og så tar han med seg en snøskuter til oss. Så vi skal... Ta med seg til oss. Ja. Så vi blir bare her. Det er helt umulig å se. Vi fikk sånn stress på parkeringsplassen, så jeg har selvfølgelig gått fra solbrillene, så jeg ser ingenting. Men nå står vi altså midt oppe på fjellet, midt oppe på isbreen, Langjökull, med noe av det råeste som er bygd på buss, kanskje noen gang. 850 hestekrefter og en maksfart på bare sånn 15-20 km i timen. Høres absurd ut, men også 30 tonn vekt, og den skal klatre på is og snø året rundt. Så nå skal vi ut og fly drone her oppe, og lage kanskje den tøffeste videoen vi har gjort til Bussmagasinet noen gang. Jeg har blitt blind, beklager det, men det er hvitt overalt, og det er helt sinnssykt sterkt lys. Åh, for en deilig dag! Jeg er blitt blind, og jeg er glad for det! Jeg må bare lage meg en liten sånn take-off-plass her. Det som er litt interessant da, det er jo det at i bussen så sitter det ca. 20 personer, og de er avhengig av det vi driver med i dag. Altså, jeg vet ikke hvorfor de er invitert med ombord, men de er nå her. De sitter og drikker øl og har det hyggelig, så jeg tror ikke de er stresset på noe som helst måte. Men jeg synes det er jo en veldig merkelig ting å skulle ut og prøvekjøre en buss med fullt av folk i, som sitter og fester og har det hyggelig. Men jeg tenker at alle opplevelser er gode opplevelser, og dette her må bli bra. Så nå skal jeg fly min første droneflyvning på en isbre på Island noen gang i hele mitt liv. Så jeg var bussen enig i.
Da tar vi løs, tar av håndbrekket, setter bussen i drive, og så triller vi bare av gårde. Nå skal vi opp på Langjökull, isbreen her på Island. Europas nest største isbre, og vi skal kjøre en av de råeste bussene trolig eksisterende her på jordkloden. Gleder jeg meg? Ja, det vil jeg si. Ved siden av oss så kjører det en snøskuter for å gi folkene en ekstra opplevelse når du er ute her på isen. Du kan enten være med å kjøre bussen, eller så kan du ta med deg en snøskuter og kjøre over Langjökull. Det er en fantastisk opplevelse, og kommer du noen gang til Island, så er det én ting du skal gjøre. Du skal oppsøke Langjökull, og så skal du ta deg en tur med Sleipner. Nå er jeg altså ute og løper for meg selv på Langjökull. Og bak meg kommer Tom i det sykeste kjøretøyet jeg har sett i hele mitt liv. Nå prøver jeg å få et thumbnail-bilde til YouTube. Og grunnen til jeg går sånn her nå, det er for at ikke jeg vil ha sporene mine i bildet, sånn at det ser ut som at det er helt uberørt. Her er rått. Steike, det var moro å kjøre. Nå har jeg gjort dette også. Kan jeg krysse det av på lista mi over ting jeg faktisk ikke hadde trodd jeg fikk lov til å gjøre i hele mitt liv. Og hvem slipper en gal nordmann bak rattet på en monsterbuss? Men Magne, hvordan følte det å punktere på en isbre? Jeg er stolt. Du er stolt over det. Du må være den første i verden som har klart å punktere på en isbre. Jeg har klart å kjøre meg fast i en sump i Afrika, og jeg har klart å punktere på en isbre på Island. Ja, det er utrolig. Du er dyktig. Ja, du er flink. Du er flink. Så ansett meg da, om du trenger en sjåfør. Ja. Nå skal vi grille. And here we have the builder and owner of the vehicle. Hi, What are you doing now? barbecue hot dog. So this is actually your portable barbecue. Yeah. It's a quite big and heavy barbecue. Yes, it is not the most simple. So this hot dog has to taste very good. Yeah. Icelandic hot dog. What do you feel when you show your vehicles to people? Pretty proud. I'm happy with it, and it works also. It is not just a big truck. It works. And this was in the beginning when I was making the truck. Then the thing was to go faster on the glacier, you know, now we can go maybe 30 to 50 kilometer speed per hour on flat glacier, we can say. Wonderful vehicle. Yeah, thank you. Fantastisk. Pølser smaker mye bedre på en isbre. Alle bussene burde vært utstyrt med en grill. Ikke bare en grill i fronten, men en ordentlig grill. Får litt sånn feeling av Rosa busserne. Det svenske selskapet som kjører for eksempel i Afrika, Asia, kontinentet i Europa, overalt. Og der stopper man underveis og lager mat og griller litt grann. Men der må du jo ta ut mat og ta ut bord og stoler og ovn. Her er det jo innebygd, så Anders Eriksson, her har du en ny plan for en ny buss. Skal vi ut og filme fra scooter, og ja, det er faktisk andre gang i livet jeg kjører snøscooter når jeg tenker meg om, så det blir dobbelt opp. Det blir både scootertur og filmetur med denne her bussen. Det er rått å se hvor fort været skifter her oppe, og han som eier bussen sa i sted «This day is 1 out of 100». Så det er tydelig at det er ikke hver dag du får den solskinnet på toppen av fjellet som vi fikk akkurat den timen vi sto parkert på lunsjplassen vår i sted. Altså, litt flaks må man vel ha iblant. Så var det sjukt nice å endelig få på seg noen solbriller. Første gang jeg kan se på flere timer.
first bird passenger. Hello. What's your name? Birdie birdie. Da har vi akkurat gjort en lokal redningsaksjon. Ute på isen her så lå det en lundefugl. Så litt skadet ut, veldig ung, og den har sikkert flydd seg bort fra både familie og alt mulig. Så nå har den gjengen som er ombord her tatt med seg fuglen, og de skal slippe den løs ved havet i løpet av dagen. Det er jo en havsfugl, og den ligger midt på isbreen her, så den har kommet så feil så den kan komme. Stakkars fugl, men jeg håper at den klarer seg godt. Den ser veldig flott ut i hvert fall. Vi har med oss en hel gjeng med dyrepassere, hestespesialister, så de skal nok ta godt hånd om fuglen, skal vi se. Nå står vi på toppen av isbreen. Vi er 1300 meter over havet, og herregud, for en utsikt vi har. Get a name? Varmar Jökull. Jökull, which means glacier in Icelandic. But if it's a girl, Jökla. We're not sure. We decided it's a boy. We decided. It's a boy, I think. His name is Jökull. Ooh, nice one. I knew he needed the toilet. Yes. Good boy. Good boy. Ja, hva skal man si om dagen, Tom? Nei, jeg har ikke landet ennå. Den der siste toppturen vi tok, altså, det var fantastisk. Å klatre nesten rett opp med den der bussen der. Så bratt stigning tror jeg aldri vi har kjørt buss da. Og hva er vel bedre å avslutte en perfekt dag med å havne midt inn i en Hollywood-produksjon? Vi måtte faktisk avbryte en scene da vi kjørte gjennom siste biten av turen nå i dag. Og vi så en veldig kjent skuespiller og regissør, og visstnok så var det sånn at det var et veldig stort øyeblikk for mange av de lokale islendingene. Vi visste ikke hvem det var, men det var gøy å se allikevel. Så noen har altså kjørt opp gammel Mercedes-Benz 405 og en gammel Omnilink opp hit på små byhjul og en crewbuss hvor de sikkert spiser mat og har litt pauser og sånne ting. Tenk å kjørte opp her på disse vulkanveiene opp hit. Så nå skal vi tilbake til Reykjavik, og ja, vi er vel egentlig faktisk ferdige med... Vi er ferdige med vår reise, så nå er det bare å fly hjem til Oslo. Det er vi. Men en ting jeg har funnet ut av Island. Vi skal tilbake hit snart. Og med det takker vi for at du har sett filmen. Om du liker det du ser, håper jeg du klikker på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen plass, kanskje i en annen buss. Ha en god dag. Skal du sitte på, eller skal du gå tilbake til Reykjavik? Noen har så dårlig tid i dag at jeg vet ikke hva som skjer. Takk for oss.